Du har jo hørt noen historier om fotball før. Du har jo hørt noen historier om fotball. Hvor redninga med hovet. Ja, det var sikkert mye du da. Jeg? På rummet som jeg sa. Ja. Var du her ute? Fotballkamp. Var du med her ute? Ja, men hva var det som skjedde da? Da jeg kom igjennom, og knuten lå i andre siden. Og jeg stod i målen. Slingle ble redda med hoved første skuddet. Og så kom det andre, returen, som en kanon. Og jeg opp og nikket, og knuten klapset over mitt med nevene. Og da var bra å tro hva det frue var for sent, sa han. Oi, det var store. Det er store nedvarknyten. Det er mål? Nei. Men jeg skrev hardt han der, Hellåsen, så var det knellskutt.